I den oppgaven skal vi bruke WordPress til å lage en webavis, akkurat som VG som du ser her. Og VG har masse forskjellige kategorier som du ser oppe på toppen her. Her har vi nyheter, meninger, sport og så videre. Så trykker man inn på sport, så får man opp alle innleggene fra VG om sport. Og det skal vi gjøre nå i WordPress-klasseavisen vår. Her skal vi få opp de forskjellige kategoriene vi har laget i tidligere oppgaver. Og for å få til dette her, så gjør vi følgende. Vi går inn på mine nettsteder, så går vi ned på der det står temaer, og så trykker vi på tilpass. Når vi kommer inn her, så går vi inn på den som heter menyer, som du finner borte til venstre. Og så må du trykke på add menu. Nå må du skrive inn et navn. Jeg skriver hjem. Dette kommer ikke til å synes noe sted. Og så trykker jeg på lag meny på denne måten. Så velger jeg å haka primærmeny. Hvis jeg ikke gjør det, så kommer ingenting til å synes. Og så trykker jeg på add items på denne måten. Og jeg har allerede laget både sider og kategorier. Jeg skal ta en om gangen. Vi er først på sider, og så trykker jeg på om skolen vår. Og så trykker jeg på kategorier under. Og der trykker jeg på plussen foran innenriks, kultur, sport, klassen, utenriks. Og når jeg ferdig med dette her, så trykker jeg på lagre og publisere. Og som du ser nå, så har vi fått opp egne knapper oppe på toppen, der vi får de forskjellige kategoriene som vi har i vår klasseavis på nett. Skolen vår, den permanent. Men sport vil alltid inneholde det nyeste innlegget som publisert om sport. Og på selve hovedsiden så vil det ferskeste blogginnlegget alltid ligge øverst. Og på den måten har vi brukt WordPress til å lage en klasseavis. Nå gjenstår det bare å finne hvor finner du URL-en, slik at du kan fortelle folk hvor de finner denne avisa, slik at de kan lese den. Det mange måter du kan gjøre dette her. Hvis jeg tar muspila mi opp på klasseavis, titelen på toppen her, så ser dere nede i venstre hjørne, så ser dere navnet på klasseavisa. Jeg kan også velge å høyreklikke og velge åpne lenke i nytt vindu, og da vil du få fram URL-en som er adressen til klasseavisen din, som du kan gi til medelever og til foreldre og andre lærere og så videre. Så den adressen er egentlig ganske lett å gjette seg til, for det er det brukernavnet, navnet du ga på WordPressen når du opprettet den, .wordpress.com, det er adressen. Og i forhold til oppgave på Høgskolen i Østfold, så er det den adressen som skal leveres inn i LMS.